Den skarpeste kniven i skuffen, Linni Meister. Vi sier ikke hvilken skuff. Nei, det får du velge selv. Det den skarpeste kniven i brødskuffen. Det kan godt være. Vi skal frem til. Linni Meister er både oppe og nede for tiden. Vi kan snakke litt først og fortelle deg hvorfor. Er hun gravid da? Det er hun også. Det er hun oppe på grunn av, eller er hun nede på grunn av? Du, det er jeg litt usikker på. Ja. Det er kanskje derfor det går så mye opp og ned. Mm. Men hun kjempenede, litt grann, det tror jeg 2 dager siden. Mm. Da overskriften, jeg orker ikke mer svik og løgn. Mm. Linni er lei av å bli såret. Ja vel. Så skriver hun på sin egen blogg. Ja, nettopp. Livet er som en kommodeskuff på skuff. Mm? Livet er som en kommodeskuff. På skuff. Ja vel. Det en skuff av skuff. Åh. Ikke sant? Oppi. Altså skuff Else. Skuff Else, ja. Akkurat. Så det en kommode skuff av skuff. Selve livet. En kommode skuff av skuff, som hun skriver. For et lidla fint bilde av det. Det det. Jeg orker ikke mer svik og løgn. Jeg orker faen ikke å kaste bort flere tårer på en som aldri lærer. Jeg prøver ikke gråte for babyen min sin skyld, som jo ikke født, vel å merke. Redd Anne. Men det går ikke, skriver hun. Nøyaktig hva som har skjedd, ønsker hun riktig nok ikke å gå inn på. Jeg har absolutt ingen kommentar. Det jeg ønsker å si står i blokken. Mitt liv, det har sikkert ikke noe med han å gjøre. Nei, mitt liv privat, og jeg føler ikke for å dele de vonde tingene med noen. Står ikke det? Jo, det står det. Kun de gode. Nå jeg så lei å offre meg hele tiden, og da ikke få tilbake den samme respekten jeg fortjener. Nei, verst jeg har hørt, er hun gal, eller? Og så skriver hun litt lenger nede. Jeg blir så lei meg av å tenke på at klokken 01:48, og i stedet for å sove godt og bekymringsfri med et smil rundt munnen i en seng, så sitter jeg lys våken på badegulvet og har nettopp blitt skuffet igjen for 100. Gang av en person jeg setter høyeste verden. Dette vil jeg ikke kommentere i det hele tatt. Det dette jeg ikke vil kommentere. Det det hun akkurat ikke vil kommentere. Dette. Akkurat dette. Ja, hva skal vi si for noe? Så Linni Meister, vi håper at... Det noe å si, ja. Nei, jeg håper bare at du får deg litt større lepper. Har du noe mer interessant å by på, eller? Nei. Ja, morgen da, Linni. Det blir morgen da, ja. Linni Meister har vært på travbanen. Og det sier jo alt om at du ikke nødvendigvis behøver å være god for å vinne på hest. For det har hun først vant 230 000 for ikke spesielt lenge siden. Og ja, så nå for er ikke det de sier, de som hvitvasker penger? Jo, det det de sier, ja. Og derfor så har hun fått noen nye kroner hun må hvitvaske. Nå vant hun visst 32 000 kroner. Og såpass, såpass. Linni Meister sier, vi har tenkt oss til LA for pengene for å kjøpe en barnevogn. Det så sykt billig der. Det kun en fjerdedel av prisen av det det koster her hjemme, sier Linni Meister. Ja, morna. Ja, morna. B4